God dag, öll somol, og velkommen til hesa søvelig løtna som det er. Tui at i dag skal Christiana Dam verja sina PhD, og hette er den fyrsta PhD-verjan og deiltene for helse- og sjukvårdsavvisende. Og verskatlanen som Christiana hever gjørst hese siste årene, eiter at navigere i en paradoxal tilværelse. Det skulle vi nok alle tøyna. Men arbeidet til henne snur seg om en kvalitativ analyse av barndomme og vaksna løyve, tja vaksne bøttene, vaksne førske bøttene som er oppvoksen vid en foreldre eller foreldre som har salarsjuk. Og høvesvedleiere og verskatlandet tja Christian Dam er professor emerita Elisabeth Hall, som er fra Aarhus Universitet, men som eisen er adjungerer professor og Froskabergsæter i Førja. Tora Petersen, klinisk sjalafrøyngur og PhD, har vært tjaveleier. Så skal jeg også byde velkommen til bedømmelseskomiteen, og den består av Fredrik Aliker Gilberg, som også er formann. Han kommer fra Syddansk Universitet. Så er det Ingela Skerseder, jeg håper jeg uttalte det korrekt, som kommer fra Høgskolen i Halmstad. Så er det Lisbeth Borge, som er fra Oslo Vitenskapelige Høgskole. Og åren er for å gjøre året videre til Fredrik Gilberg, som er formaver, så for han har siden noen år, så er problemstillingen som Christiana Dam vitcher i sin avhandling ser relevanter. For minnen en måned siden var en heldaratlan for psykiatri og salig helsefremjan handa landstyrskvinnen i Førjen, som en arbeidsbolkrus i arbeid vi i et halvt år, som har sett oss ut i korset hva serfrøyngar og servidane i Førjen sier at vi skulle gjøre at vi i øyne. Så tror jeg at det er en samfunnslig ser relevant spørning. Så Fredrik, jeg gir ordet videre til deg. Goddag. Mit navn er Frederik Gilberg. Jeg er lektor i retspsykiatri og formand for bedømmelsesudvalget. Det har været en fornøjelse at få lov til at bedømme, og vi skal sige tak på bedømmelsesudvalgets vegne for muligheden for at bedømme den her PhD-afhandling. Det er i sig selv en æressag at få lov til, og i særdeleshed kan jeg forstå, at det er den første sygeplejerske, som bliver Ph.D. her på Færøerne, så det bliver spændende. Jeg vil give ordet videre til doktoranden, kandidaten, som kan få lov til at få 30 minutter nu.
Okay, men nu er det bedre. Ja. Jeg vil gerne sige til færøske informanter, tusind tak fordi at de vil stille op til at fortælle om sin oplevelse, om sin barndom og om sin voksentilværelse som barn af en forælder med psykisk sygdom. Og jeg vil også meget gerne takke kontaktpersonerne, der var med til at skaffe de her informanter. Uden jeres hjælp ville den undersøgelse ikke have været muliggjort. Så vil jeg også takke Granskningssekretariatet for økonomisk støtte og Fælled for Sykehusretterforeninger for økonomisk støtte. Og også Fredskaparsetet Førja, fordi at jeg fik lov til at blive indskrevet som Ph.D.-studerende. Uden jeres hjælp ville denne undersøgelse ikke kunne være muliggjort. Titlen af min undersøgelse hedder At navigere i en paradoksal tilværelse. Og den omhandler, hvordan børn og forældre oplever sin tilværelse. I den forbindelse har jeg foretaget 3 studier. Studie 1 er, hvordan børn internationalt oplever sin tilværelse. Studie 2 og 3 er en kvalitativ undersøgelse af, hvordan de færøske børn oplever det barndommen, og hvordan de oplever voksenlivet. Studie 1 er en kvalitativ metasyntese med 22 artikler, hvor resultatet danner baggrund for spørsmålene i studie 2 og 3. Som I ser på billedet der, så er det et billede af Færøerne med en kompas der vender på hovedet. Og billedet på Færøerne symboliserer, eller er det færøske børns geografiske kontekst, medens kompassen som vender på hovedet symboliserer paradokserne i børnenes tilværelse. At navigere bliver metaforisk belyst ud fra kompassen, men begrebet at navigere defineres blandt andet som at finde en udvej eller klare en vanskelig sag på en behændig måde. At navigere henviser således til, at børn og forældre med psykisk sygdom må finde ud af at navigere og finde den rigtige kurs i situationen og ud af situationen. At navigere i en paradoksal tilværelse er en sammenskrivning af resultaterne i de 3 artikler. Det overordnede formål med undersøgelsen er at generere forskningsbaseret viden om tilværelsen hos målgruppen, og det er viden som kan anvendes i praksis i forhold til målgruppen og deres familier også. International forskning viser at børn og forældre med psykisk sygdom er en sårbar målgruppe. De er i større risiko for at udvikle fysiske, psykiske og sociale problemer enn børn og forældre der ikke har en psykisk diagnose. Og disse børn er også afhængige af deres relation til forældrene, men de præges af forældrenes symptomer. Men i sin relation er de afhængige af forældrenes omsorg for at kunne udvikles til et sundt menneske. Det er også tale om en usynlig målgruppe, både på Færøerne, men også i andre lande. Og det er sjældent fokus på den her målgruppe. Man hører ikke tit, at det bliver nævnt. Det bliver ikke snakket meget om dem. Og det er også en underprioriteret målgruppe. På Færøerne findes der ikke retningslinjer om, hvordan man skal støtte disse børn. Og det er derfor tilfældigt. Man kan derfor gå ud fra, at det er tilfældigt, hvem der får hjælp og hvem der ikke får hjælp. Og derfor er det stor risiko for, at de bliver overset og ikke får den hjælp, som de har behov for.
Detta studie är relevant av flera orsaker. Sonderspersonalet möter sykeplejersker, läkare, socialrådgivare och psykologer möter denna målgrupp både innanför den primära och sekundära sondersektorn. Och lärare och pedagoger och andra möter också dessa barn eller denna målgrupp i deras arbete. Och cirka var femte barn bor i en familj var minst den ena förälder har en psykisk sjukdom, alltså globalt sett. Och cirka var fjärde patient är inlagd på psykiatrisk avdelning eller inlagd på psykiatrisk avdelning globalt, men också i Danmark har hjemmeboende barn. Sonderspersonalet är förpliktat till att utvisa omhu och samvittighetsfullhet i deras arbete. Och sykeplejerskor är dessutom etiskt förpliktat till att uti omsorg, trösta, lätta och lindra lidelse. Men för att kunna ge en god hjälp, adekvat hjälp till målgruppen så är viten nödvändig och inblick i tillvärelsen. Man kan så spørre varför kan vi inte bara använda forskningsresultater från andra länder här på Färöarna. Men Färöarna är ett litet samfund med andra karaktäristika än ett stort samfund. Och undersökelser visar oss att sonderspersonalet är osäkra på grund av manglande viten om mental sondagspleje i förhåll till barnen. Men relevansen för att lava undersökelser på Färöarna ska förstås ut från att Färöarna är ett litet samfund som har andra karaktäristika än ett stort samfund. Och därför är forskning i små samfund påkrävet och vill generera ny och särlig viten. Eftersom att fokus i min undersökelse är det tillvärelsen hos de färöiska barn i det lilla samfund, så är det relevant att se på hur ett lilla samfund karaktäriseras. Ett lilla samfund som Färöarna blir karaktäriserat med multiplexa och täta relationer, som vi ser på bilden där. Det betyder att vi har ett otal av relationer och ett otal av täta och många relationer existerar bland inbyggare i samfundet. Jag känner min nabo och min nabo känner min kollega och min kollega är i familj med min vän och så vidare. Vi har många bekantskaper. Och det medför så manglande anonymitet. Vi kan inte undgå att känna en annan. Och manglande anonymitet medför så det att det uppstår eller existerar social kontroll. Det vill säga att livsförelsen och hållningar hos andra blir övervakat. Alltså vi vet vad andra gör och vi vet vad de tänker och vilka hållningar de har. Detta kan vara både positivt och negativt, men ifølge Burton så förekommer det tidsslatter och fordom i ett litet samfund. Detta kan också förklaras ut från bilderna på sliden där. Vi ser en lilla bygd var husen är täta, det är klart mellan husen och förhållen är mycket små. Och det existerar flera sådana bygder på Färöarna. Och i en sån lilla bygd kan vi inte undgå att känna en annan och veta vad andra gör, eller vad vi gör. Till höger där har vi bilder av vår huvudstad Tórshavn. Selv om det är vår huvudstad så bor det inte så förfärligt många människor. Det är cirka 16 000 människor där. Och det är måske inte så att alla känner alla, men alligevel så är det täta relationer och multiplexa relationer och vi känner en annan. Selv om vi bor i huvudstaden. Och på bilden där ser vi en strickeklubb som är mycket populär på Färöarna.
Færinger er således også gode til å holde fast i de kulturelle tradisjoner, og som for eksempel strikkeklubb. Og det er som sagt meget populært, og det er mange færøyske kvinner der går i strikkeklubb. Og det er også noen som går i tåstrikkeklubber. Og det blir sagt at det blir snakket mer enn det blir strikket i strikkeklubben, men det er måske en fordom. Men en sånn strikkeklubb er også med til å holde fast i de her multiplekse og tette relasjoner. Men hvis vi sammenligner med et større samfunn, så forekommer det uniplekse relasjoner. Det vil si at det er ikke de her tette relasjoner mellom innbyggerne. Man har ikke kontakt med så mange mennesker, ikke så tett kontakt med så mange mennesker som i lille samfunn. Og det skyldes nok fordi at avstandene er store, og det er lite sannsynlig at for eksempel min nabo er min kollega, og at han er venn til min mann og så videre. Innan jeg går videre med at beskrive paradokserne i børnenes tilværelse, så vil jeg kort redegjøre for metoden i studierne, i studie 2 og 3, de færøyske studier. Forskningsspørsmålet omhandler opplevelser, og i og med at det omhandler opplevelser, så er en kvalitativ metode egnet, fordi en kvalitativ metode muliggjør innblikk i subjektive fenomener, som i dette tilfellet er børnenes opplevelser. Og data ble innhentet ved et kvalitativt semistruktureret intervju, hvor intervjuguiden var baseret på fundene i det første studiet, internasjonale studiet. Og der deltok 11 informanter som fortalte om sin tilværelse. Og de ble bedt om å fortelle om hvordan de hadde opplevd barndommen, og hvilken støtte de hadde fått, hvordan de hadde haft det i skolen og så videre, og om familien og så videre. Sist i intervjuet ble det stillet et åpent spørsmål, hvor informantene fikk mulighet for å fortelle om andre ting som berørte dem. Og således kom informantene å fortelle om hvordan de hadde det nå, det vil si deres voksenliv, som ble det tredje studiet. Som sagt så var det 11 informanter i alderen fra 18 til 49 år, og de hadde en gjennomsnittsalder på 34 år. 6 var parforhold, 5 var single, 7 var foreldre, og de var noenlunde jevnfordelt over bygd og by, og foreldrenes diagnoser var bipolar sykdom og schizofreni. Der ble foretaket en innholdsanalyse av datamaterialet både i studie 2 og 3. Innholdsanalysen i studie 2 var inspireret av Granheim og Lundmans forslag om innholdsanalyse, hvor man ser efter det manifeste innhold. Det vil si at det manifeste innhold er det som informanterne sier. Det er ikke fortolkningen, men det er det som de uttaler som sitat. Og her er et eksempel på et sitat. Hvis jeg bare hadde visst hvorfor min mor græt, så hadde jeg forstått det hele bedre. Og det ble så fortolket i en kategori der heter barriere i forhold til å forstå. I studie 3 var analysen inspireret av Sandlovskis forslag om innholdsanalyse. Og her er så et eksempel på hvordan den analysen var. Og her er utdragelse av data som er det samme som det manifeste innhold. Det vil si at det er det som informanterne sier.
Her er to eksempler. Jeg tror jeg er blevet en sterkere person som voksen. Og et annet sitat. Hvis stemningen er trykkende, så flykter jeg. Dette ble så kategorisert som motstandskraft og følsomhet. Nå vil jeg utdype eller redegjøre for paradokserne i børnenes tilværelse. Altså det vil si deres opplevelser, hvordan de opplever tilværelsen. I barndommen så opplevde de flere av børnene at de fikk fantastisk god støtte fra familie og andre, som hjalp til med praktiske gjøremål, for eksempel matlavning og rengøring og andre ting. Men børnene de manglede emosjonell støtte, altså følelsesmessig støtte. De opplevde at det var ingen som lyttet til dem, eller spurte inn til dem hvordan de hadde det. Hverken innenfor sundhetsvesenet, for eksempel da de besøkte deres foreldre på sygehuset, så var personalet vennlige, men de spurte ikke inn til hvordan de hadde det. De snakket ikke med dem om det som det dreide seg om. Og heller ikke i skolen, for eksempel, eller i samfunn som helhet. Så de opplevde at de fikk ikke emosjonell støtte. I voksenlivet viser det seg således at flere av børnene har behov for vedvarende professionell hjelp til å klare å håndtere voksenlivet. I barndommen opplevde de også at det ble snakket meget om dem, sladret om dem. Her er to sitater. De behandlet meg som om jeg var spedalsk. Jeg så de mor løpe rundt i gaterne. I voksenlivet medfører dette så at de har en følelse av å være annerledes, og de kjemper for å være god nok. For eksempel, de kjemper for å være en god forelder, fordi de vil ikke at deres barn skal oppleve det samme som de har opplevd. Men de er også meget modige. Altså bare det at de stiller opp til et intervju og forteller om sin tilværelse, viser at de er modige. Og de vil meget gjerne gjøre en forskjell, og det er flere som arbeider innenfor området, og har en utdannelse som de kan bruke innenfor området. Så de vil meget gjerne gjøre en forskjell, fordi at de vil ikke at andre skal oppleve det samme som de opplevde som barn. I barndommen påtok de seg i stort ansvar, både i forhold til praktiske ting, men især overfor de fungerade nesten som en slags psykoterapeuter for sine foreldre. Her er et sitat. Jeg satt hos min far i flere timer og lyttet til ham, og det var så deprimerende og alt var sårt. I voksenlivet viser dette seg, eller konsekvensen er at de balanserer mellom nærhet og distanse i forhold til sine foreldre, for i det hele taget å kunne håndtere situasjonen. De kan ikke komme for tett på, de må distansere seg. I barndommen så var børnene på vakt over foreldrenes gode og mindre gode dager. Foreldrenes sykdom er en uforutsigelig sykdom, og derfor visste børnene ikke hvilken sinnstilstand foreldrene var i da de kom hjem. Og hvis en forelder for eksempel hadde en mindre god dag, så bestrebte børnene seg på at være flinke, og at være i godt humør, og at hjelpe til i hjemmet, og med praktiske ting, og passe på yngre søskene, således at situasjonen i hjemmet ble bedre, atmosfæren ble bedre. Og i voksenlivet viser det seg således at voksne børn er ekstremt følsomme og for stemning. For eksempel, hvis de kommer inn i et lokale, så kan de merke med det samme hvordan stemningen er blant mennesker.
Og det flere av dem som ikke klarer hvis de er i en spent stemning. Så må de distansere seg og gå ut av lokalet. Men alligevel så var det også noen som var ekstremt sterke, kan man si. Og kunne utholde flere ting enn andre. I barndommen fikk barnene ikke den informasjon som de hadde bruk for. Og derfor forstod de ikke hva det var galt. Og i og med at de ikke fikk denne informasjonen, så var det en barriere i forhold til å forstå. Og i voksenlivet viser det seg så at de gjør en stor innsats for å oppnå viten, for å skaffe seg viten om foreldrenes sykdom og psykisk sykdom. Og noen av dem hadde enda fått innblikk i deres foreldres pasientjournaler for å kunne forstå og for å kunne akseptere det som var skjedd. Innan jeg kommer til å koble teori til disse opplevelser, paradokserne, så vil jeg lige forklare at et av det teoretiske perspektiv i studiet er Aaron Antonovskys teori om opplevelse av sammenheng. Opplevelse av sammenheng i tilværelsen sier noe om hvordan vi mestrer tilværelsen. Og hvis man har en høy grad av opplevelse av sammenheng, så mestrer man tilværelsen på en tilfredsstillende måte og oppnår et sunt helbred. Men for å kunne oppnå en høy opplevelse av sammenheng, så er det nødvendig at mennesket begriper, forstår, og at de håndterer situasjonen, og at livet er meningsfullt. Opplevelsen av sammenheng henger også sammen med motstandsressurser og motstandsunderskudd i livet. Motstandsressurser hos en person oppstår på grunn av positive livsopplevelser. Det kan for eksempel være en god familie med kjærlige foreldre og hvor de får den støtte som de har bruk for. Motstandsunderskudd er i motsetning stressfaktorer som utvikles til kroniske stressfaktorer. Altså det er stimuli i barnenes tilværelse som blir for høye. Altså spenningen blir for høy av stimulien så at det overgår deres ressurser og blir til en kronisk stressfaktor. For eksempel hvis et barn lever i en familie eller i sin tilværelse føler seg ensom hele barndommen for eksempel. Så utvikles det til en kronisk stressfaktor som har negativ innflytelse på opplevelsen av sammenheng. Motstandsressurser har positiv innflytelse på opplevelsen av sammenheng. Forholdet mellom motstands- og ressurser, altså motstandsressurser og motstandsunderskudd, er avgjørende for om personen har en svag, moderat eller sterk opplevelse av sammenheng. Det vil si at forholdet mellom motstandsressurser og motstandsunderskudd er avgjørende for hvordan vi håndterer vår tilværelse og om vi oppnår et sunt helbred. Jeg vil nå relatere motstandsunderskudd og motstandsressurser og motstandsunderskudd til paradokserne. Ifølge Løgstrup så kan distansering være en motstandsressurs, men det kan også være et motstandsunderskudd. Løgstrup sier at det har betydning at man kan distansere seg fra en situasjon. Så at forstå at hvis man ikke distanserer seg, så kan man ikke bli ved med at være i situasjonen. Og for barnene gjelder det at hvis de blir ved med å være i situasjonen, så er de hele tiden i denne spente situasjonen, og det giver dem dårlige tanker, eller for eksempel at de er kede av det, og så videre.
Därför Lögstrup säger att det att distansera sig, det giver rum till att vända tillbaka till situationen. Och att vara närvarande och vara stark och klara dagligdagen. Det vill säga att hvis barnen får lov til att distansera sig så kan de lade upp till att komma tillbaka till situationen och vara i hemmet sammen med sitt syge föräldrar. Här är ett citat. Jag har valt att flytta långt väck från min mor så jag ser henne inte så titt. Men när jag är hemma så hjälper jag henne med allt möjligt. Köper in, lagar mat, maler och tapetserar. Distansering kan också medföra motståndsunderskudd. Och hvis vi relaterar till barnen så var det flera av barnen som valde att distansera sig fordi att de ville undgå slatter och undgå att bli påminnet om att de var annorledes. Så de valde att distansera sig från vänner men också från fritidsaktiviteter. Så distansering kan också medföra ensamhet. De følte sig ensamma och de var ked av det. Och att de upplevde ett meningslöst liv. Slatter kan vara en motståndsresurs, men slatter kan också vara medföra motståndsunderskudd. Och ifølge Bersma så har slatter en dobbelt betydning. Och alltså slatter kan ha positiva intentioner, men slatter kan också ha negativa intentioner. Det positiva med slatter, hvis man kan kalla det för slatter, nu kallar jag det för slatter, men det positiva med slatter är att det är en del av kulturen. Det vill säga att det är en måte man snackar om en annan på och med en annan på. Att det är en accepterad samtaleform i en kultur. Det kan vi så relatera till ett lilla samfund att det känner vi nog alla till. Men slatter som en motståndsresurs är med till att hålla samman på en grupp. Alltså på normerna i en grupp. Och på den måten att man snackar om fälles ting och slatteren kan således vara med till att alltså medför att man bekymrar sig för en annan, för andras välfärd. Jag kan för exempel nämna att här på Färöarna så är det för exempel hvis det är ett begravelse eller dödsfall så är det titt att naborna och vännerna står samman och hjälper till, för exempel bakar småkakor och så vidare så och hjälper, man bekymrar sig om en annan. Så i den förstand är slatter positiv och medför motståndsresurser. Men slatter kan också medföra motståndsunderskudd. För att slatter är med till att forma fördomar. Det vill säga att vi dömer en person utan att känna vedkommande. Utan att ha satt oss in i vem personen är. Och det kan så vara, det kan vara att det passar den fördom som vi har, men det kan också vara att den inte passar, är falsk. Och en falsk fördom giver motståndsunderskudd. Här var det. Och personer med psykisk sjukdom passar inte in i normerna i samfunnet. Alltså hvis det är så att det inte passar in i normerna så medför slatter motståndsunderskudd. Som jag nämnde så är alltså motståndsresurser är med till att vi kan hantera livet. Med en motståndsunderskudd medför att vi inte har tillräckligt av resurser till att hantera livet. Ovitenhet är också giver också motståndsunderskudd. Fordi ovitenhet medför att en person inte kan bearbeta kognitivt en situation eller en upplevelse.
Og uvitenhet som motstandsunderskudd kan forklares ut fra at børnene i dette tilfellet de blir fastlåst eller blir fastlåst i ubegripelighet, hvilket medførte utrygghet og angst. Her er et citat. Min mor var på sykehus i flere måneder, og jeg trodde at hun skulle dø, og at hun aldri kom hjem igjen. En stor ansvarsbyrde, som jeg nevnte, så påtok børnene seg stort ansvar for sine foreldre. Og for flere av dem var det en byrde. Og det kan så medføre motstandsunderskudd, fordi at det var en vedvarende stressor som de ble utsatt for i barndommen. At de opplevde hele tiden at de hadde ikke de hadde utilstrekkelig av ressurser for at håndtere tilværelsen. Så det var en vedvarende mangelsituasjon, kan man si. Det medfører motstandsunderskudd. Konklusjonen er at børn av foreldre på Færøyene med psykisk sykdom utsettes for motstandsunderskudd og lav opplevelse av sammenheng. Derfor følger det med voksenlivet. Opplevelsen av sammenheng formes i barndommen og den tidlige voksenalder. Derfor er tidlig innsats nødvendig for å fremme opplevelsen av sammenheng, for å oppnå en tilfredsstillende mestring av barndommen og voksenlivet, og at oppnå et sunt helbred. Og tidlig innsats er også nødvendig for å fremme trivsel og forebygge menneskelige og økonomiske omkostninger. Konklusjonen er således at det er viktig at styrke opplevelsen av sammenheng hos denne her målgruppen. Og det kan man gjøre ved å styrke motstandsressursene og forebygge motstandsunderskudd. Det vil si at motstandsressursene kommer til å veie mer enn motstandsunderskuddet. Og hva kan man så gjøre konkret? Proaktiv, å være proaktiv. Og for eksempel at det blir etableret familiefokuserte intervensjoner, familieedukasjon, og for eksempel nettverksintervensjoner. Det kan være vi vender tilbake til hva man kan gjøre. Nu vil jeg give ordet til første opponent, professor Ingela Skjærsæteren. Kan vi få Ingelas slides på? Så, nu tror jag allt är på plats. Tack så hemskt mycket för din beskrivning av din avhandling. Det var väldigt fin. Det var väldigt fint att ha läst igenom din avhandling också. Och det var väldigt berörande. Väldigt touching. Så tack så mycket för det och tack så mycket till Universitetet i Färöarna för att få ha möjlighet att ha gjort detta. Nu har du ju en hel nordisk kommitté, så vi får se om vi kan klara oss och prata, jag svenska och du färöiska. Vi får hjälpa varandra. Förstår du inte något ord så
markera så säger jag det på engelska. Så vi är överens om vad vi menar. Jag och Lisbeth, vi har delat upp opponentskapet på så sätt att jag kommer att diskutera i huvudsak kappan och artikel 1 med dig. Och så kommer Lisbeth att diskutera artikel 2 och 3. Och de flesta av metodfrågorna tar vi då också i relation till de specifika artiklarna. Så att vi kommer att hoppa lite grann, men jag hoppas vi ska kunna få en fin dialog. Det första jag vill fråga dig, det är hur kom det sig att du kom in på detta området? Varför började du forska och inom det här området? Ja, men altså, det hele startet for mange år siden, cirka 20 år siden faktisk. Da jeg var sykepleierstuderende og var i praktikk på psykiatrisk avdeling, så undret jeg så det ble flere foreldre ble innlagt, men jeg undret meg over at børnene var så usynlige. Og det var ikke noen kliniske retningslinjer i forhold til børnene. De passet seg selv, og man så ikke meg til dem. Eller det ble i hvert fall ikke, jeg opplevde det som om at de ble ikke tatt hånd om børnene, og det undret meg. Men så gikk jeg videre i utdannelsen og kom i praktikk andre steder, og kom litt på avstand av emnet. Og så i 2011 så startet jeg her på universitetet som underviser, og så kom jeg i kontakt med det psykiatriske området igjen. Og da kom den her undren som jeg hadde hatt for flere år tidligere. Den kom så frem igjen. Og så begynte jeg å undersøke om noe. Jeg tenkte så at nå hadde det endret seg, at nå var det blitt bedre. Og så jeg begynte at undersøke litt om det fantes for eksempel retningslinjer til børnene. Og det viste seg så at det finnes ikke noen faste retningslinjer om strukturerede tilbud. Men så skal det også sies at det er noe som får tilbudt samtale innenfor psykiatrien. Og det er også noe som jeg vet at de får hjelp ut i distriktspsykiatrien. Men jeg tenkte at, og også sinnesbætet, som er den interesseforeningen for psykiatrisk sykdom på Færøyene, de har også noen grupper, samtalegrupper med barn. Så det er noe hjelp, men alligevel, så lenge det ikke finnes noen strukturerede tilbud eller retningslinjer, så tenkte jeg at det vil alltid være noen barn som ikke får hjelp, for som man ikke får øye på. Men så begynte jeg å undersøke, men det er måske ikke noe problem med de her barna. Det kan godt være de har det fint, altså. Så foretok jeg en bakgrunnsundersøkelse, og begynte å lese om hvordan de hadde det. Hva sier internasjonal forskning om tilværelse? Förlåt, vilken referens hänvisade du till nu? Du började läsa om hvordan den målgruppen hadde det. Altså. Jag tyckte du nämnde en referens. Hva? Nämnde du en referens? Jeg sa internasjonal forskning. Okay, Jeg leste bredt forskning. Og da fant jeg ut at de hadde en utfordringer i tilværelsen. Og så ventet jeg tilbake til det her emnet på Færøyene og tenkte at det ville være interessant å undersøke hvordan de er på Færøyene. Og det ble liksom utgangspunktet. Og så begynte jeg. Og så gikk jeg i gang med at undersøke. Skal jeg svare på den første artikkelen måske nu, eller? Nej. Nej. Det har inte vi väldigt. Men det som gjorde at jeg gikk i gang med å undersøke det her emnet, det var at jeg hadde liksom en antakelse om at det var noen barn som ikke fikk hjelp, og så var jeg var også bare interesseret i å vite hvordan de opplever, hvordan de er å være barn på Færøyene. Fordi internasjonal forskning viser at de har noen utfordringer. Så vil jeg undersøke det på Færøyene for å se hvordan har de det på Færøyene. Och då hade du också hjälp här på Färöarna för det. Du kunde komma in och börja forska. Ja, men altså, jeg var jo her arbeidet her på universitetet, og så var vi så heldige at Elisabeth Hall kom til Færøyene, og
är det sån katalysator där sätter några ting här på universitetet och vi snackade så samman och så fick vi etablerat ett sånt samarbete. Och som så blev den första artikeln. Och det lavade jag så i mens jag arbetade och hade tid till det. Och grunden till att jag lavade den en metasyntese det var att jag ville liksom, jag hade läst någon bakgrundslitteratur men jag fann inte någon metasyntese där inkluderar många artiklar syntetiserar viten. Och därför tänkte jag nu vill jag gärna pröva att lava en metasyntes för att syntetisera existerande internationell forskning om ämnet. Det är väldigt bra start på det också och det är också bra när man har en egen klinisk hypotes. När man ser att det är någonting i sin verksamhet som skulle behöva utvecklas. Så att det var väldigt bra. Och så tänkte jag också att resultaten i metasyntesen kunde vara utgångspunkt för den färdiga undersökelsen. Jag tänkte vi ska först diskutera lite grann av det som finns i din bakgrund och så vidare. Det var väldigt fascinerande att läsa om det småskaliga samhället. För mig är det första gången jag är på Färöarna och det är en fantastisk möjlighet att se det här. Men jag tänker det finns ju småskaliga samhällen överallt egentligen. Över hela vår jord så finns det ju det. Du gjorde en fin beskrivning också i din redogörelse här för de karaktäristika som finns för det småskaliga samhället på Färöarna. Men skiljer det sig från andra småskaliga samhällen globalt? Nej, det gör det nog inte. Alltså för det att det som teoretikerna beskriver, alltså det gäller för alla små samfund och inte kun Färöarna. Men det som är att jag företog en litteratursökning om det var företaget forskning i andra små samfund om ämnet, alltså det vill säga om hurdan det är att vara barn av en förälder med psyksjukdom. Och jag fann inte någon undersökelse. Men hvis jag nu hade funnit undersökelser där beskrev det så kan man säga att så var det måske inte så relevant att företa en undersökelse på Färöarna för så kunde jag använda de resultaten för att de andra små samfund på Färöarna för att karaktäristika är detsamma. Men du spurste om det är forskel på. Nej, alltså ifølge teorier är det inte ett lille samfund är ett lille samfund. Ja, och karaktäristika är detsamma. För exempel i en lille bygd i Irland eller jag fann 2 studier men det var i förhåll till föräldrar som jag menar det var i Nordirland. Om föräldrar som med psyksjukdom att de följde sig stigmatiserade. Men det var så i förhåll till föräldrar. Jag tänker, finns det, du säger själv att det fanns inga andra studier här på Färöarna om barnens situation. Nej. Finns det andra studier som visar på hur det är i det småskaliga samhället fast utifrån ett annat perspektiv, ett samhällsperspektiv? Alltså, finns det någon forskning kring det småskaliga samhället på Färöarna inom något annat vetenskapligt ämne? Nej, inte så vitt jag vet. Nej. Så du är pionjär här också? Ja, det kan man faktiskt säga. Ja, nej, alltså det är något i gång. Det är forskning i gång som beskriver eller som är företag på Färöarna men ja, och i förhåll till småskaliga så säger de. Men så vitt jag vet är det inte någon annan forskning som handlar om. Men den globala forskningen som du har hittat, den stödjer de karaktäristika som du visar upp här på Färöarna? Ja. Vad säger du? Den internationella forskning som finns kring småskaliga samhällen, den stödjer de karaktäristika som du beskrev här. Det är samma sak, det stämmer? Va?
Ja, det andre som jeg har funnet. Ja. Ja, for eksempel den som jeg snakket om med foreldrene, altså mødre Ja. i Nord-Irland for eksempel. Ja, precis. Det, altså, men jeg har jo ikke undersøgt hvordan mødre på Færøyene, precis. Nej. så jeg vet jo ikke Nej. om de har det på samme måte, og det vil måske vel være relevant eller det ville være relevant at foretage et studie hvor informantene var mødre. Hvordan det at være mor i et lille samfund som Færøyene. Men okay, altså, så kunne vi måske anvende. Men det er så kun en forskning som jeg fandt fra Nord-Irland, som beskriver. Og det er ikke så godt grundlag, kan man sige. En sak som jag tyckte var intressant i din forskning, det var ju att man ända fram till 1969, eller det var först 1969 som man började vårda patienter med psykiska sjukdomar på Färöarna. Innan dess så skickades de över till fastlandet, vad jag förstår, och behandlades där. Och förmodligen jag kom tillbaka igen betydligt friskare, men de hade varit borta någonstans. Det var ju väldigt intressant, och jag tänker utifrån många av de citaten och det du har lyft fram och i hela samhället också. Vad gör det med ett samhälle, det här att problemen lyfts bort? Jo, men altså, det kom tilbake i 71, tror jeg det var, eller 69. Ja, 69 har du skrivit. 69 kom det tilbake, ja. Og dengang var det sådan, at det blev faktisk anbragt på en institut. De blev anbragt, de blev placeret på sykhuset og liksom, ja, isoleret der faktisk. Altså, og jeg vet ikke om jeg skal fortelle det, men altså, man hørte det dengang at det var ikke så ualmindeligt at mennesker kørte ut på psykiatrien for å kikke, bare for å se disse her merkelige mennesker som var der. Så det har nok gjort noe med holdningen til denne målgruppen. Altså. Og jeg tenker at det med holdning, altså det er hvis man tenker teori i forhold til holdning, eller hvis vi nu tenker Bourdieu inn for eksempel, så sier Bourdieu at han snakker om habitus og holdninger, at det er, altså habitus er treg, men den er foranderlig. Altså man kan forandre en holdning og en handling, men det tar lang tid. Og hvis man så tenker på det med holdningsbegrebet, definisjonen av holdningsbegrebet er at man skal ha viten og känslor, eller viten, altså kunskap og känslor og handling. Det hänger sammen, og det definerer holdninger hos mennesker. Og det kan, altså, og det har ikke vært mye åpenhet omkring psykisk sykdom på Færøyene. Og det, altså man mangler viten, så kan man gå ut fra at man mangler viten om psykisk sykdom. Det vil si at man kan ikke forandre et menneskes holdning. Det tar tid å forandre holdninger. Og så lenge man ikke er åpenhet omkring det her med psykisk sykdom, ja, men så kan man måske antage at det er svært å endre holdning. Det vil si at holdningen til psykisk syke. For det første er det ikke så lang tid siden det kom til Færøyene, og så er det manglende åpenhet omkring det. Og det medfører så at holdningen måske er befolkningen vet ikke nok om. Vet du vad det var som holdningen er påvirket. Vet du vad det var som gjorde att det blev den ändringen 1969? Vad var det i samhället på Färöarna som gjorde att man lät sina medborgare stanna kvar? Jag kommer tillbaka till Färöarna i 1969. Nej, varför man öppnade och började behandla patienter med psykiska sjukdomar 69? Ja, men det var nog en prioritering, samfunnsmässig prioritering. Man byggde ett nytt sjukhus, en psykiatrisk sjukhus, och bestämde sig för att nu skulle de här komma hem. Okay. Och så blev det ansatt en överläkare. Det var en psykiater i många år som tog sig av de här personerna. Och så kom de så hem till Färöarna. Men de alla bodde där på den psykiatriska delen. Avdelningen ligger intill de döda. Men det var nog för det att ja, men det var politiskt bestämt
att nu skulle man uppprioritera det och få den tillbaka till färden. Ja. För det är också det med att den gång var det ju stor avstånd till Danmark för exempel och de fick inte besök av familjen alltså, i Danmark. Okej, jag tänkte du pratar en del om sårbarhet. Att dina både familjerna och... Nu får jag inte den att funka riktigt här. Ska jag hålla på något? Nu kommer den. Om sårbarhet. Jag tänkte höra med dig, vad vet du om sårbarhet? Vilka teorier finns det runt sårbarhet? Vad tänker man att sårbarheten kan bestå utav? Vad vet du om det? Ja, men alltså det finns sårbara målgrupper som är utsatta målgrupper, för exempel. Och det är så för exempel den här målgruppen kan man måste nog karakterisera som en sårbar målgrupp. För de är utsatta, alltså de blir utsatta för några ting i deras tillvärelse. Är det en form av psykologisk utsatthet menar du då? Eller ja, sårbarhet? psykologisk utsatthet tänker jag. Alltså det blir ja, de är utsatta, alltså det vill säga att de har någon utfordringar i deras tillvärelse som måste är svåra att hantera. Och de har måste inte de resurser som ska till för att kunna hantera de här utfordringar. Därför är det en utsatt målgrupp. Men vi har olika sårbarhet, alla människor. Ja. Ja. Ja, men hvis man tänker Antonovsky för exempel, alltså han säger att det är att det kommer också an på vardan vi är, alltså vardan vår personlighet är och vardan på dem som är omkring oss, alltså den sociala relation som vi har till andra. Det kan så också påverka vår sårbarhet, att vi är genetiskt betingat för att vara sårbara. Finns det en biologisk sårbarhet i förhållande till ditt ämne? Ja, alltså det har jag så inte undersökt, men alltså men hvis man tänker här en holistisk tillgång till holistisk människosyn, så kan man inte se en person isolerat ut från kun det psykiska eller kun det fysiska, men det hänger ju samman. Och det vill säga att hvis man är utsatt för psykisk press i lång tid, så är det ju teorier som säger att det påverkar det fysiska också. Och omvänt, alltså hvis du är fysiskt sjuk så kan det påverka det psykiska. Rätt svar. Ja, och så det sociala också, alltså de sociala relationer för exempel. Ja. Vi ska gå in lite mer på dina teoretiska perspektiv. Och då vill jag fråga dig, du har genomgående valt ett hermeneutiskt antagande i din avhandling. Kan du berätta för oss om hermeneutik och varför du har valt det? Ja, men alltså det har jag valt för det att vid att använda hermeneutiken så kan jag uppnå förståelse, uppnå en ny förståelse, förstå någonting. Och jag har så valt Gadamer som referensramme. Och Gadamer säger att med det som han säger det är att vi har någon fördomar, men att de ska sättas på spel för att bli klokare, alltså för att få en ny förståelse. Och att vi förstår utifrån den kontext alltså, som vi är situerade i. Det vill säga att jag förstår utifrån det färöiska kontext och med dess traditioner, historia och traditioner. Men grunden till att jag valt det hermeneutiska perspektiv det är att det möjliggör en ny förståelse av en del av en helhet i första omgång. Alltså i förhållande till det här ämnet så har jag uppnått en ny förståelse för hvordan det är att vara barn av en förälder med psykisk sjukdom på Färöarna. Det är så en del av en större helhet, men hermeneutiken möjliggör vid förtolkning av det som i detta tillfälle informanterna säger, att uppnå en ny förståelse. Vid förtolkning.
Och så är det några andra ting också med det med förförståelse och fördomar och om jag kan komma in på det också. Det som Gadamer säger det är att det är viktigt att man blir bevisst om sin fördomar. För hvis man inte blir bevisst om sina fördomar, ja, men så kan det komma till att påverka resultaten av det som jag undersöker. Och hvordan gör man så hvordan kan man bli bevisst om sina fördomar? Och det kan man vet att talesätta den för exempel eller att tänka det igenom i sitt eget huvud men eller att skriva det ner men att göra det bevisst för sig själv. Således att man vet att det är där, det vill alltid vara där och man Gadamer säger att man kan inte vara, man är alltid subjektiv i sin förtolkning för man förtolkar ut från så som jag nu en gång är. Det är det ontologiska med perspektiv i det. Men i och med att jag talesätter mina fördomar eller min förståelse så kan jag vara mer öppen när jag ska analysera. Och jag tänker för exempel i mitt studie här så har jag att det är särskilt viktigt att bli bevisst om sin egen förförståelse. Nu tänker jag på metoden som jag har använt. För exempel så har jag använt en induktiv metod, det vill säga i analysen. Det vill säga jag har inte haft någon teorier som jag har sett resultaten utifrån eller förtolkat utifrån. Och där är det viktigt att man har att man är klar över sin egen förförståelse för det att hvis man använder en deduktiv tillgång för exempel där kickar ut från de teorier så det är bara min antagelse alltså tror jag att det är att det är nämligen att ens egen förförståelse inte kommer till att farva resultaten tänker jag. Vi kan återkomma till det här när vi tittar på helheten hur du har tolkat också då. Jag skulle också vilja veta lite grann för du har valt både Phil Barker och Hildegard Peplau. Det är ju två giganter inom omvårdnad. Ja. Och du har valt båda två. Och hur tänkte du när du valde båda två? Vad är det som särskiljer Barker och Peplau? What's the difference between Peplau and Barker? Why did you need two of them? Yeah, that's a good question. Ja, men alltså jag tänkte att Peplau var en pionjär inom psykiatri och hennes teori är utvecklad. Alltså det vill säga att den är genom tiden i starten var den blev den utvecklad till blev den använd specifikt i förhåll till psykiatrisk psykpleje. Men den har så blivit utvecklad till att kunna användas innanför andra områden. Den är mer bred och så. Men Barker han är mer specifik i förhåll till psykiatrisk psykpleje. Men jag tänkte alltså att kombinera de två för de ser inte helt detsamma. Men allihopa ser det detsamma. Men, hade det räckt med en? Ja, men det hade det kanske. Och kanske en annan också. Som till exempel? Ja, men alltså jag kunde kanske ha tagit en systemteori för exempel och indratt den i diskussionen. Men det har jag så gjort i perspektiveringen. Det är ju två säkra kort, Peplau och Barker. De är ju safe cards to use them. Jag tänker mer om det var så att det är något att de kompletterar varandra på något sätt. Att de kompletterar så att de hjälper senare sjuksköterskan som ska arbeta med familjen eller den personal som arbetar med familjen. Ja, men det tänker jag också för det att Peplau är mer, hon har liksom en uppskrift på hur du kan gå igång. Ja. Hon har några faser så hur man kan som man kan genomgå i sitt arbete som sykeplejerska. Det vill säga hur etablerar jag kontakt? Vad säger jag, vad gör jag i de olika faser här som hon snackar om? Och det gör Barker så inte på samma måte för att han ser mer att man ska fokusera på problemen och alltså han har inte samma uppskrift.
Därför tänker jag att det kunde vara gott att det var så en tanke jag hade faktiskt för att kombinera de två. Jag vet inte om jag kan bara Jag tänker att vi ska gå du och tar ta... ett sidetal kanske så. eh, Nej, jag vet inte men Vi ska fortsätta med ytterligare en teori som du använder, och det är ju salutogena hälsomodellen, Antonovskis, som jag ville diskutera lite med dig. Och jag tänkte vi ska titta först på generella motståndsresurser. Motståndsresurser, eller hur översatte du dem? ja, motståndsresurser. Ja, just det. Och Precis. Vi pratar om samma sak. motståndsunderskott. Just det. Kan du berätta lite grann, vad är det för något, de generella motståndsfaktorerna? Alltså motståndsresurserna. Mm. Ja, men alltså motståndsresurser, alltså det är några resurser som vi får genom vår uppväxt, och de blir etablerat isär i barndomen. Motståndsresurser, alltså det kan vara det som jag nämnde, alltså i förhåll till hvis man växer upp i en kärlig familj, får omsorg, kärlighet, och upplever hvis vi tänker de tre ting in, att man upplever att de tre komponenter om begriplighet, hanterbarhet och meningsfullhet, alltså hvis man upplever det i sin barndom för exempel, att jag förstår en situation och jag klarar att hantera den och jag ser mening med livet, så är det med till att det som medför det att ett barn för exempel eller en person får motståndsresurser till att hantera livet. Och det medför att man har en hög upplevelse av sammanhang. Vad säger Antonovsky om hur vi utvecklar en salutogen? Vad säger Antonovsky om hur vi utvecklar en sense of coherence? Gör vi det hela livet, eller när börjar vi göra det? Ja, men alltså vi gör det hela livet, men att själva upplevelsen av sammanhang blir etablerat i barndomen eller den tidiga vuxenåldern. Och det är därför viktigt att man styrker upplevelsen av sammanhang så tidigt som möjligt. Att barnen får några motståndsresurser, eller personer får motståndsresurser medan de är barn, så att de kan hantera vuxenlivet. Men allikevel, alltså man kan få motståndsresurser genom hela livet. Och det finns väl olika teorier kring det, om man har det hela livet. Antonovsky är ju ganska tydlig vad jag förstår och säger att man har nått sin potential i tidig medelålder vid runt 30-årsåldern, medan andra menar på att det kan, bland annat jag själv, menar att det kan ändras hela livet. Man kan ju mäta sense of coherence genom socken och känslan av sammanhang. Och vad vet du om de här familjerna du pratar om? Har de, när man har mätt i kvantitativa studier, hur ser deras känsla av sammanhang ut? Jag tänker då på barnen. Ja, jag tänker familjen eller de vuxna till exempel. Ja, och hur deras upplevelse av sammanhang ser ut. Ja, jag tänker när man använder instrumentet. Och instrumentet till att måla. När du mäter deras känsla av sammanhang, det kan du göra. Okej, ja. Jag vet att Antonovsky har utvecklat ett instrument där man kan måla på upplevelsen av sammanhang. Men jag har inte satt mig in i det. Nej. Det finns också idag utvecklade instrument som är säkerställda och också på barn. Det är ganska små barn. Så det kan vara ett tips för framtiden. Ja, och också mäta det. Ja, det kunde vara intressant att höra mer om. Ja, hur man kan måta det. Ja. Jag kan vi titta på en bild som du har på sidan 27 i din avhandling? Ja.
Här har du beskrivit det här när man har stark upplevelse av sammanhang, moderat och svag upplevelse av sammanhang. De här 3 olika delarna, stark, moderat och svag, de kommer väl ifrån mätinstrumentet? Eller? Ja, det är nog för att det instrumentet som han har utvecklat i förhåll till att värdera om det är en stark eller moderat eller svag upplevelse av sammanhang. Men det som jag vill illustrera med det här, det är alltså det är hvis man har en svag upplevelse av sammanhang, så påverkar det upplevelsen av hvis man har en svag upplevelse av sammanhang, så har det betydning för hvordan, eller det påverkar hvordan vi hanterar vårt liv och om vi uppnår det som helbred. Men jag tänker precis, är den här modellen som du har, ligger den på individnivå eller ligger den på gruppnivå? Men jag tänkte att det är individnivå. Alltså det illustrerar för exempel, hvis vi ser en person för oss, så är det på individnivå det här. Ja. Men okej, alltså du tänker mer systemiskt i en familj för exempel, att familjen tillsammans. Ja, det är individnivå. Jag tänker mer utifrån att du vill belysa det småskaliga samhället. Och som jag uppfattat det så har du hänvisat till Antonovsky för att belysa det sociologiska perspektivet lite mer. Nej, det har jag inte tänkt. Jag har tänkt att det är individnivå det här. Ja, det är individnivå. Så det fångar inte riktigt heller det småskaliga samhället. Det fångar inte heller det småskaliga samhället. You can't capture the small scale society. Och jag tänker att och det har jag så inte tänkt med den här figuren. Jag har tänkt att det är bara för att illustrera, för att få en förståelse för alltså för upplevelse av sammanhang. Alltså hos ett individ. Och jag har inte tänkt att det är att relatera det till ett samfund. Alltså. Nej, jag uppfattar att du har argumenterat för det i ditt arbete. Men vi kan återkomma om det. Jag vet inte om jag förstår spörsmålet helt riktigt, tror jag förstår det helt. Jag tänker att den är målgruppen, tänker jag. Eller är det det du tänker på? Vi kan ta fram nästa bild. Här, nu får du dina syfte och dina forskningsfrågor på svenska. Ja. Men vi har ju sett dem innan på, och vi har dem här på danska. Då är min fråga, hur belyser du det småskaliga samhället? Nu har du alltså tagit med både hermeneutiken och för att öka din egen förståelse. Du har tagit med teorier som ska stödja sjuksköterskans förståelse. Hur har du tänkt att det småskaliga samhället ska komma fram? Ja, i förhållande till Antonovsky, tänker du? I förhållande till ditt syfte och dina forskningsfrågor? Ja, men alltså, nu har jag prövat att analysera det utifrån Antonovsky i förhållande till motstånds resurser och motstånds underskudd. Alltså det som Antonovsky säger, det är att hvis man blir utsatt för stressorer med en hög stimuli, för exempel över lång tid, som man inte klarar att hantera själv, så uppstår det motståndsunderskudd. Och för exempel, hvis vi kikar på hvordan de vuxna barn upplevde vuxenåldern, så för exempel så hade flera av dem vedvarande behov för att professionell hjälp, för exempel. Och det har jag förtolkat som att det här är motståndsunderskudd. Fordi de har behov, andra må komma in och kompensera för det som de har bruk för. Så är det ett motståndsunderskudd. Men det sker väl i alla samhällen? I alla de samhällen vi lever i? Det är väl inget specifikt? Ja, du tänker i förhållande till det färöiska, ja. Ja, men det kan, ja, det är så det om... Alltså det som jag var intresserad i, det var att jag är inte intresserad i att sammanligna alltså Färöarna med som sådan med andra länder. Jag var bara intresserad i att veta hvordan de upplever tillvärelsen på Färöarna. Men det kan vara att det blir förstärkt, alltså i och med att vi bor i lilla samfund där det förekommer fördomar, så kan det vara att barnens upplevelser är, jag vet inte, det kan vara att det är förstärkt i lilla samfund, men det kan också vara att det är några resurser, för exempel till det praktiska, att de får god hjälp.
och att det kan så ge överskott motståndsresurser. Okej. Ja. Jag tänker att vi ska gå och prata lite grann om din paper 1. Och jag ber om ursäkt för bilden här. Jag försökte ta en kopia i din text och jag fick färgerna upp och ner, bak och fram på den lilla där. Jag får be, den längst till höger. Jag får be om ursäkt för det, men du vet vad jag menar. Ja. Om vi pratar lite grann om den här första, då har du gjort en metasyntes. Och det är en väldigt bra artikel tycker jag, spännande och intressant. Där du har fångat då 10 olika länders perspektiv, och totalt 360 barn mellan 5 och 26 år, så det är väldigt bra. Det jag skulle vilja höra med dig lite grann, när man gör en metasyntes, då lägger man ju ihop alla så att säga, de artiklar som har kommit fram och gör en tolkning, eller hur? Och där gjorde du en hermeneutisk tolkning, eller? Ja, alltså i metasyntesen så, ja, som du säger så var det 22 artiklar inkluderade i själva metasyntesen. Alltså i den här metasyntesen så, eller Sandlovski och Barroso, de nämner 5 punkter som ska uppfyllas i en metasyntese. Och så nå med ett litteratursökning att den ska vara en fullständig litteratursökning. Och det har du beskrivit jättebra i din avhandling. Ja, det jag skulle vilja veta av dig, det är det, därför att i de här artiklarna så har det varit olika typer av kvalitativa metoder. Det har varit innehållsanalys, det har varit grounded theory, det har också varit hermeneutiska, tror jag det var någon med hermeneutisk tolkning som har väldigt olika djup i sin tolkning. Ja, okay, ja. Och hur var det att göra analysen utav det? För det brukar man ju beskriva som en utmaning. Nu har mina 40 minuter gått, så jag tar 5 minuter till. Ja, men jag tänker alltså det med alltså det, hvis vi tänker Gadamer nu igen, alltså det med hermeneutiken, att man ställer sig öppen över texten och att man klargör sin egen förförståelse och förtolkar resultaten. Alltså det vill säga att det att man ifølge Sandlovski och Barroso så ska man förtolka de förtolkade resultater av studierna. Det vill säga man kikar efter det som författaren i de här 22 artiklar har förtolkat, och så förtolkar man det vidare. Och där kommer så hermeneutiken in, att jag får en ny förståelse ut av deras förståelse. Jo, men jag tänker att grundartiklarna har ju legat på olika nivåer. Jo, men jag kan sagt ha en hermeneutisk tillgång allikevel, selv om de för exempel använder en fenomenologisk eller en annan metod för exempel eller om de använder forskjellige metoder i sina artiklar, så kan jag lave en hermeneutisk analys av deras resultater och bli klokare på det som de säger. Och det var inga svårigheter att göra det? Nej, men alltså nu var vi 2 som analyserade data samman och alltså vi företog forskartriangulering och vi analyserade utifrån kvaler var vi ja, men alltså processen var så att materialet blev kodat och så blev det kondenserat och så fick vi mening ut av det. Ja, om det är svårt att göra det alltså nej, men det vill alltid vara det är måske alltid lite svårt för det man kan bli styrt av sin egen förståelse för ämnet. Men i och med att det är 2 eller 3 som analyserar samman så och når till enighet i förhåll till kategorierna, så kan det måske inte vara så mycket annorlunda. Tack så mycket. Då ska jag be få avsluta min förfrågan på grund av tidsbrist. Tack så mycket.
Detta var første parster av verjene, og det som for henta nu at det var en kaffestekker på 15 minutter, og så kommer Lisbeth Borge, annar anmälningen att examinera Christiane. Att nåt här här var tike möjligheter att sätta spårningar. Hvis det har några. Så hvis det onkel som har spårningar så ska jag ha det vita i kaffepausen, kaffestation. Så kommer Fredrik till sist att ställa några spårningar och hända parsten. Det som så händer att nåt att nevnt hon öll her for bostor i en løte, og her kommer det så at gjøre et tilmæle om det endelige vurderingsene av PhD-verden og øll arbeiden samlet. Så kaffepausa i 15 minutter nå. Hvis jeg anker spårningar som det brenner inne vid, kunne dere se mer fra i pausen. No. Kom maar even.
Ja, det er den. Det er noe man ikke kan få
Ja. Så. Sådan. Det hjælper at kunne pifte. Et spørgsmål. Fint. Hun er færdig, så går jeg lige op Ja. og siger det spørgsmål. Nej, Efter anden opponent. Lisbeth. Ja. Ja, kom indenfor. Vi vil nu starte op med anden afdeling, og nu er det tid til anden opponenten, Dr. Lisbeth Borge, som jeg vil bede om at tage ordet. Ja, da skal jeg starte opp. Så jeg vil starte med å si tusen takk til Universitetet på Færøyene, som inviterte meg til å vurdere Christian Adams interessante avhandling, som jeg har hatt stor glede av å lese. Og jeg vil også gratulere Avdeling for sunnhet og sykepleiervitenskap for at dere har støttet denne type forskningsprosjekt. Siden dette er en kvalitativ studie, så arbeider vi jo veldig nært med det stoffet, og jeg møter jo også avhandlingen med mine forutsetninger. Og jeg har tenkt at jeg har lyst til å dele litt av de forutsetningene som jeg drar med meg når jeg nå har lest din avhandling, fordi at jeg drar også med meg en type natur og kultur og et samfunn som jeg skal bare kort si bitte lite grann om. Det første bildet som er helt øverst til venstre, det er jo fra Færøyene, hvor det også er mitt første besøk. Jeg møtte en kollega på min arbeidsplass et par dager før jeg nå skulle reise, og jeg fortalte da til henne at nå skal jeg på Færøyene, og hun forteller da spontant at hennes mor vokst opp her på Færøyene, på en av disse øyene. Og hennes bestefar, han var fisker, og sånn som mange av mennene som hun sa her på Færøyene. Og de gangene han kommer hjem etter fiske, så blir det mye bråk hjemme, forteller min kollega. Det blir bråk og fyll. Og det var en veldig krevende barndom for moren, som da reiste da hun var 16 år gammel. Og moren har i alle sine år siden vært veldig mye plaget med depresjoner. Så min kollega beskriver Færøyene som et melankolsk og et annerledes samfunn, sier hun, med en veldig vakker natur. Så det gir meg jo litt sånn forståelse. Bildet nederst her, det er et bilde fra Sogn og Fjordane, altså på Vestlandet av Norge, hvor jeg jobbet i 12 år med å starte opp en videreutdanning for psykiatriske sykepleiere i sin tid. Og det som var interessant med det fylket var at de hadde også sendt sine mennesker med psykiske lidelser ut av fylket. De måtte reise til Bergen. De ble også stuvet vekk og bort. De ble ikke sett. Og da bygget også fylket opp en psykiatrisk klinikk og distriktspsykiatriske sentre rundt omkring. Men veldig mange mennesker der sier noe av det samme som i samfunnet her på Færøyene, at menneskene ble usynliggjort. Og det ble lagt lokk på. Bildet nederst her, det er fra
til høyre, det fra Lofoten i Nord-Norge, hvor jeg jobbet 1 år som helsesøster og psykiatrisk sykepleier, og jeg var veldig mye ut i dette lille lokalsamfunnet på 2000 mennesker, hvor alle også ble veldig synlige for hverandre, og det veldig spennende å være i den type samfunn, tenker jeg. Det øverste bildet her fra Modum Bad. Det en institusjon som ligger i Modum kommune i Norge, litt utenfor Oslo. Der jobbet jeg i 7 år som familieterapeut, og der var familier innlagt i disse vakre gamle husene fra 1870-tallet, med mor og far og barn. Og det har vært veldig nyttig for meg å ha jobbet i den type setting. Selv om ikke de bodde i sitt lokalsamfunn, så har jeg kommet til veldig mange av disse erfaringene når jeg har lest din avhandling. Sånn at nå vet du litt grann om min bakgrunn, fortalt litt om det. Vi skal jo ha fokus på din artikkel 2 og 3 da, i din avhandling. Og det i en setning som jeg har lagt merke til, som jeg lurer litt grann på, og det dette med at alle kjenner alle. Så jeg spør litt sånn om det en myte eller sannhet, fordi jeg leste akkurat en rapport som skrevet fra Nordlandsforskning. Den kom ut i 2016, så jeg har lagt ved, det fra Anvik og Valldal. Og de har intervjuet 22 ungdom fra Island, Norge og Færøyene om deres oppvekst. Og det jo en ganske... De forteller om mye omsorgssvikt, og det jo kanskje noe av dine informanter også egentlig handler om. Det stor omsorgssvikt. Og det som en av disse informantene i den studien, han sier noe om at hjemstedet Færøyene et lite sted hvor alle kjenner alle. De kjenner hverandre bedre enn de kjenner seg selv. Og du har jo også med en setning fra Burton her om at altså den relasjonen man har til andre da. Men hva dette sitatet uttrykk for, dette med at alle kjenner alle? Du sa litt om det i sted, men jeg skal gjerne tenke deg at du sa litt mer om det. Ja. Ja, det kan man så alltid diskutera vad det alltså alla känner alla, alltså man tror man känner en person som så känner man måste inte välkommen allikevel och men det som jag lägger i det att hvis man tänker alltså jag tänker det som karakteristika med ett litet samfund, det med att det man har de här små eller täta relationer, multiplexa och täta relationer som man kan inte undgå att se vad andra gör. Det vill säga att det så en måte att känna en annan på att jag ser vad välkommande gör. Och så det också några hållningar, alltså hvordan uttrycker det, hvordan kommer hållningen till uttryck. Och hvis jag vet vilken hållning min nabo här så det en måte jag känner en annan på. Men vi kan ju inte vi kan inte känna alla alltså det kan också vara en man kan kalla det måske en fordom att alla känner alla. För det att det behövs inte vara sant. Alltså men det inte det som jag har undersökt, alltså så ska man lava ett annat. Det kunde vara intressant att lava ett annan undersökelse var man prövade jag få svar på det. Alltså vad känner alla på Færøyene. Ja. Det kan man så alltid diskutera, alltså men at jeg spør deg litt sånn med tanke på for å få litt sånn i overgang inn mot den forskerrollen du da går inn i. Ja. For jeg tenker at dette en myte? Altså dette noe som man sier på Færøyene? At alle kjenner alle. Og det tenker jeg at det ligger jo også kanskje i din kropp da, når du skal ut og forske i dette samfunnet.
Ja, det er faktisk et interessant spørsmål, men jeg har ikke tenkt det i forhold til meg selv. Det har jeg Du har faktisk ikke tenkt på deg selv? Nei, det har jeg ikke, men altså, det er interessant absolutt å diskutere også, fordi det kan godt være en fordom som jeg har også, at alle kjenner alle, uten at det behøves måske ikke å være sant. Altså, men nå skal jeg tenke meg litt om litt, men ok, hvis jeg har en antakelse om at alle kjenner alle på Færøyene, så kan det muligvis påvirke resultatene, mine resultater. Ja? Så det er faktisk veldig interessant, men ok, jeg har ikke gjort det tydelig for meg selv. Nei. Skal jeg bare innrømme. Nei, at det kan ha vært, altså min fordom at alle kjenner alle, kan ha påvirket resultatene. Det kan det muligvis ha. Ja. Men det vil være interessant å undersøke om det er sånn på Færøyene, alle kjenner alle. Ja, eller kanskje, jeg tenker at dette er jo også noe med, når du er kvalitativ forsker, så er jo noe du også skal lære. Absolutt. Og jeg tenker at hvis andre her skal ut og forske og gjøre det, så tror jeg det er nettopp viktig å tenke over sine fordommer, hvis vi skal bruke det begrepet fra Gadamer. Absolutt. Fordi jeg har bare tenkt i forhold til psykisk sykdom, altså mine fordommer, altså i forhold til, altså jeg har tydeliggjort mine fordommer, altså mine personlige eller private, og i forhold til det som jeg har lest, og i forhold til i praktikk, altså at det er min forforståelse, den er bare der. Men jeg har ikke tenkt på min forforståelse som en del av det her samfunn, kan jeg si, som sådan, altså. At jeg selv kan være preget av samfunnet. Det er det. Ja. Det tenker jeg er en veldig kjerne. Det er det aller viktigste vi gjør i kvalitativ forskning. Ja. Så det er fint at du har litt refleksjoner på det, synes jeg. Fordi at forskeren er jo en fortolker, da, sånn som du har vært nå. Ja. Og det er jo her dette begrepet med... Men det er også det som Gadamer sier også, at man fortolker jo ut fra sitt historiske ståsted. Og jeg er situeret i det her konteksten. Altså jeg er en del av konteksten. Så... Men det som jeg vil ønsker å gå inn på er jo også at det handler noe om refleksivitet som er begrep. Vet ikke om du er kjent med det begrepet innenfor kvalitativ forskning? Refleksivitet. Ja. Sier det deg noe? Ja, men jeg kommer til å tenke på at det at reflektere, altså om... Ja, refleksivitet. Ja, for det er jo noe av dette med å, som jeg har skrevet her, noe om at forskeren overveier og erkjenner betydningen av eget ståsted nemlig, i forskningsprosessen. Ja, og om jeg som forsker, altså hvis man tenker på hvordan man skal validere et kvalitativt studie, for eksempel, at jeg selv reflekterer over, jeg vet ikke om det er det, altså, men jeg som forsker reflekterer over om jeg som forsker i felt kan påvirke forskningen. Altså, det skal man så overveie. Det skal man ha med når man er en kvalitativ forsker. Det skal man ha med seg. Så mitt spørsmål til deg er jo det er jo ikke det at altså, jeg har skrevet her, spørsmålet er derfor ikke hvorvidt forskeren påvirker prosessen, for det gjør vi. Men hvordan? Hvordan tenker du at du har påvirket dette studiet ditt? Altså, jeg tenker at jeg kan, som en del av det her kontekst, det færøyske kontekst. Jeg er en del av de tradisjoner, og jeg har opplevd her, og jeg er oppvokset her og har bodd der hele mitt liv. Og derfor er jeg en del av konteksten. Det vil si at hvis jeg ikke har tydeliggjort det, hva det betyder for meg som forsker, hvilke forståelser jeg har, og hvilke fordommer jeg har, så kan det påvirke resultatene. Men det som jeg tenker, det er at det som, altså for å validere det, så har vi vært, som jeg nevnte, 2 og 3 om selve analysen. Altså det er foretatt forskertriangulering.
Men de andre, en av de andre er også et barn av det her samfunn, og har sine fordommer. Altså en av de andre som har analyseret. Og har muligvis det samme som jeg, altså samme forståelse som jeg har. Mens den tredje er så dansker, men så det er altså, ja, hva skal jeg si, så selv om det er en forskertriangulering i forhold til analysen, så er det ikke sikkert at resultatene ikke er farvede av min forståelse. Ja. Men det som jeg har gjort, det er at jeg har italesatt min forforståelse i forhold til emnet. Ja. Altså i forhold til selve emnet. Ja, altså, men nå er vi litt sånn under ja, det, som forsker, egentlig. ja. Sånn at, men jeg tenker at noe av dette handler også om ditt eget syn på folk med psykiske lidelser, for eksempel. Det kan jo også bidra inn i møte med, eller måten du går inn i dette på, men det kan vi komme litt tilbake til. Ja, i intervjuene for eksempel, intervjusituasjonen. Det kan vi ta litt om etterpå, for jeg hadde lyst til å stoppe litt til med den forforståelsen din, fordi dette i samfunnsvitenskapene så er det jo veldig mange forskere som trekker fram fordeler ved at forskeren har en lokal status. Altså det er jo faktisk en fordel at du kjenner dette lokalsamfunnet du forsker i. Men på den annen side så kan jo denne fortroligheten gjøre deg hjemmeblind. Altså du kan bli blind på hva du egentlig ser og forstår. Og hvordan kan denne kulturen da se ut fra andre posisjoner? Så, derfor så spør jeg deg, hvordan tror du det har påvirket arbeidet med design av studien din? Og hvilke hypoteser? Du snakket litt om hypotesene, det fikk vi jo litt om i stad, så vi behøver ikke gå inn på det, men jeg tenker, hvordan har det påvirket det designet du valgte? Kunne du ha valgt noe annet når du ser i ettertid, for eksempel? Ja, at jeg har valgt et kvalitativt studie, tenker du? Designet, ja. Ja, design er jo det er jo mange ting. Det går jo både helt fra den vitenskapsteoretiske og metodene og alt du har gjort. Hele forskningsprosessen, egentlig. Har du tenkt Ja, men altså, hvis jeg for eksempel hadde en naturvitenskapelig tilgang til data, da ser man jo ikke, da snakker man, altså, da undersøker man jo ikke de subjektive opplevelser, for eksempel. Altså, da sier man jo at man er jo mer objektiv i sin fortolkning. Man får noen tall, og jeg er så mer objektiv som fortolkning. Jeg forholder meg til noen tall, for eksempel. Så det kunne være en mulighet at jeg valgte en annen metode, altså, og vitenskapsteoretisk referanseramme, enn en kvalitativ. For så var jeg ikke på samme måte måske min forforståelse kom til å farve resultatene, hvis jeg hadde en annen forskningstilgang. Så det kunne man måske gjøre at man tok lavde en kvantitativ undersøkelse av og hadde noen variabler som man ville undersøke i forhold til et eller annet i forhold til målgruppen. Det kunne for eksempel være at men altså jeg tror det vil være litt besværlig fordi at det ikke er nemt å få informanter. Hvordan skal man få informanter? Det vil være en utfordring, tror jeg, altså, å finne nok informanter. Men man kunne måske ha noen variabler. For eksempel, har du fått støtte? Ja, nei. Eller har du jeg vet ikke, altså, er du blitt utsatt for slatter? Ja, nei. Eller så videre. Altså på den måten, måske. Ja. Nei, det kan jo også ha noe med måten du har for eksempel formet informasjonsbrevet, eller hva du har gått ut med, kan jo også ha betydning måten du lagde opp intervjuguiden din, hva du hadde fokus på. Så det kan være mange elementer i dette her. Men dette går jo altså noe på dette med nærhet og
og distanse da, fordi jeg tenkte vi kan jo gå litt sånn videre på det med når du sitter der da, og skal intervjue. Så allerede i samtalen så foregår det jo en samhandlingsprosess mellom de du sitter med, som du har beskrevet godt, hvordan det har foregått. Men det jo, du har også noen kommentarer helt sånn på slutten om det med å være i en dobbeltrolle. Du har kanskje knyttet det mer til det å være sykepleier når du skal gå ut i en annen sammenheng, men hvis vi bruker noe av den samme tenkningen du har skrevet der, helt på slutten, om det å være en sånn type dobbeltrolle, altså hvordan tenker du noe på om hvordan du som forskersubjekt kan ha påvirket denne situasjonen? Ja, men altså, nå jeg for eksempel sykepleier. Det kan være litt svært å være professionell i en sånn, eller at ja, det kan være litt svært å være at intervjue for eksempel, fordi at jeg for eksempel sykepleier, og det kan være litt svært at skille det at nå jeg forsker og nå jeg sykepleier. Men så spørsmålet om man skal gjøre det, om man behøver, at man kan ha en dobbeltrolle på den måten, at man forsker og sykepleier, men jeg kan også ha en dobbeltrolle at det at jeg kjenner vedkommende privat for eksempel, og nå skal jeg intervjue vedkommende. På den måten kan det også være en dobbeltrolle, men dobbeltrollen, altså, jeg tenker at du spør om den her dobbeltrollen kan, hvordan det var intervjuet for eksempel. Du kunne jo beskytte informantene dine, du kunne ha gått inn i en terapeutrolle. Ikke sant? Hvor åpen er du i stand til å ta inn deres, eller var du redd for at de skulle, for mange av dine informanter, eller du sier at mange av de jo i et hjelpeapparat allerede, så de pasienter eller brukere av helsetjenesten. Og kan det ha påvirket også noe av intervjuene, at det også noe både å beskytte deg selv eller beskytte de andre? Har du noen tanker rundt det? Altså jeg må si at jeg selv ble meg berørt. Jeg selv ble berørt i intervjusituasjonen, og jeg følte meg liksom maktesløs, faktisk. Og informantene, det å fortelle om det som de har opplevd, altså det berører også den, for de får noen ting frem igjen. Og hvis man tenker på det etiske i det, altså så fikk de tilbudt, altså hvis de hadde behov for det, så fikk de tilbudt efterfølgende oppfølgning, altså at de fikk lov til å snakke med noen, hvis de hadde behov for det. Men det kan være at det er måske litt svært, altså man kan også være måske ikke professionell nok. Altså det kan både være fordeler og ulemper ved denne dobbeltrolle, altså at man blir for involveret i situasjonen så man ikke blir professionell nok. Men man kan også være liksom en terapeut overfor informanterne. Kjente du på det? Om jeg kjente? Om du kjente på det, at du kom inn i noen dilemmaer som ble utfordrende for deg? Ja, men altså dilemmaet som jeg opplevde som var litt sårbart for meg, det var at jeg følte at jeg følte meg så maktesløs, altså at jeg ikke kunne hjelpe, altså ja, altså jeg ble faktisk, jeg hadde empati med informanterne, men allikevel, eller sympati kan vi heller si, fordi at jeg prøvde å være nærværende, men altså i det lange løp det så ikke nok altså jeg følte ikke jeg hjalp nok. Nei. Altså jeg kunne ha vært måske mer en sykepleierske. I intervjuet? I intervjuet, ja. Jeg vet ikke, men altså. Skal du det? Nei, jeg skal ikke være det, men allikevel det kan være litt svært å unngå. Altså, det det. Men jeg prøvde så å være professionell og holde meg til intervjuguiden og at være åpen, altså det å være åpen og stille oppfølgende spørsmål, å være lyttende og åpen og altså anvende det som man snakker om kommunikasjon, altså de kriterier som skal være til stede for å
ha en god kommunikation med en person. Ja. Alltså det är väl aktivt lyssnande för exempel att jag visste alltså att det var kongruens i min kommunikation. Ja. Ja. Men jeg tenkte jeg skulle bare si litt grann om den intervjuguiden din i forhold til at du tok jo med deg funn fra metasyntesen fra artikkel 1, hvor du hadde disse begrepene caring, coping and concealing. Og for meg så ser det ut til at den intervjuguiden fokuserer veldig fint på det med caring og også concealing, men det jeg lurer på, hvordan utforsket du det med coping? Det kan ikke jeg finne igjen i intervjuguiden. Kan du si noe om det? Nej, men det står alltså det var ju semistruktureret intervju. Det vill säga att intervjuguiden är liksom utgangspunkt och det är inte alla spørsmålen som står i intervjuguiden. Nei, du hadde forskningsspørsmål, så det er bare utifra de forskningsspørsmålene jeg nå spør deg utifra. Derfor ble jeg nysgjerrig, for jeg synes det mangler. Ja, med concealing. Nei, med coping, nej, med altså coping, mestring. Ja. Ja, alltså hvis jeg tänker tillbaka, men alltså ja, men det kan godt være at det ikke kommer så tydelig frem i intervjuguiden. Nei. Det med coping. Men allikevel så vet at jeg stiller de oppfølgende spørsmål til det som de sa. For eksempel at de ikke fikk emosjonell støtte, for eksempel. Det var ingen som lyttet til dem. Og jeg stiller de oppfølgende spørsmål. Ja, men hvordan opplevde du det? Hvordan håndterede du det? Hva gjorde det ved deg? At ingen lyttet til deg. Det er så et eksempel. Og så kommer man jo frem, så kan det være, nå sier jeg bare at informanten sier, ja, men jeg ble meget ked av det, eller jeg gikk inn på værelset og græt. For eksempel, det er jo en coping. Det er en slags coping, ja. Ja. Men med et annet eksempel kan også være at det er noen av børnene, det er ikke alle som fikk praktisk hjelp, for eksempel. Så de påtog seg ansvar, faktisk voksen ansvar, flere av dem. Ja. Og så spurte jeg inn til, ja, men hvordan opplevde du så det? Hvordan håndterte du det? Så det kan godt være at det ikke er tydelig nok i intervjuet. Nei, altså det var litt sånn at jeg ble litt nysgjerrig på det, rett og slett. Og jeg tenker at du kanskje i den tredje artikkelen din har mer fokus på det med mestring enn i artikkel 2. Så det kan jo være også at det har blitt noe forskjell der som du har hatt fokus på. Men du skal jo utforske det med voksenperspektivet da, som du har i den artikkel 3. Og der har du jo tatt utgangspunkt fra det siste åpne spørsmålet som du har i intervjuguiden. Og da lurer jeg litt på hvilke muligheter og begrensninger ga det deg til å utforske, eller få nok fyldige data til å utforske voksenperspektivet, som du i utgangspunktet kanskje ikke hadde tenkt så mye på? Nei, men det er også riktig nok. Altså, i starten så var meningen at det skulle omhandle børnenes barndom kun. Men så ble det stille et åpent spørsmål, og så viste det seg at så ble det jo snakket om hvordan de har det i dag. Og det ble som sagt som utgangspunkt for den tredje artikkel, men altså, det kunne sagtens altså hvis jeg hadde bestemt meg for at gjøre et studie som undersøkte voksenlivet, så ville intervjuguiden se annerledes ut. Så ville den være baseret på, altså det ville være flere spørsmål i forhold til hvordan opplever du voksentilværelsen. Det vil si at man ville få måske flere kategorier, eller flere temaer. Altså, det kunne ha vært, jeg tror det ville være bedre belyst hvis jeg hadde bestemt meg for at nå ville jeg lave et undersøkelse. Et intervju til, for eksempel. Et intervju til med fokus på voksenlivet. Men det var sånn at det var så mye datamateriale som bare gikk til spille, eller så ble det til den tredje artikkelen, men jeg kan godt se at den
at det kan begrense. Ja. Den begränsande, Ja. altså, for de intervjuguiden. Ja. Altså, det var kun det åpne Jeg spørsmål. tror også det at Ja, ja. det kunne kanskje ha vært en styrke om du hadde hatt en Ja. Runde til. Ja. Og fått mer fokus på det. Ja. Men, Absolutt, så det kunne man sagtens lave en undersøkelse senere, Ja. muligvis å utdype denne her, Absolutt. og det går få an å noen gjøre. flere perspektiver fram. Absolutt. Du har jo brukt denne kvalitative innholdsanalysen da, som du har snakket om. Dette med det manifeste og det latente som du beskrev i stad. Men det jeg lurer på er, som jeg synes kanskje er litt uklart, er hvordan forstår du fortolkningen av det latente innhold da, som ifølge Granheim Lundmann, når du skriver et sted i avhandlingen din at de har et teknisk metodisk syn i forhold til hvordan vi oppnår viten. Ja, Kan du forklare det? Ja. Ja, men altså, hvis man sammenligner det med Sandlowski for eksempel, så sier Sandlowski at altså, hun har ikke, altså, grenserne imellom de forskjellige metoder mer flytende, for eksempel. Altså, ja, de mer flytende, mens Granheim og Lundmann, altså, metoderne, det den metode, eller den metode, eller den metode, altså, det mer altså, det mer teknisk. Altså, Ja. du må anvende den, eller den, og at det, ja. Tenker du det at de har et mer sånn teknisk forhold til det, selv om du bruker den fortolkende delen, hvis du tenker på den latente delen av det? Ja, men altså, det er teknisk på den måte at de snakker om det manifeste og latente. Nei, ja, manifeste og latente. Men allikevel så det, altså, det behøver ikke være noe negativt at det er teknisk, fordi det kan faktisk være en hjelp i forhold til at, ja, men så ser jeg på det manifeste og i forhold til at også fortolker jeg det i det latente. Så på den måten det altså, positivt, det behøver ikke være negativt, altså, selv om det heter teknisk. Nei. Vi kan jo gå litt videre da, med tanke på at for du skriver også i den tredje artikkelen, så bruker du jo også da Sandlowski, som er for så vidt mer påvirket av fenomenologi og også narrativ forståelse. Og på side 37 i avhandlingen så skriver du at valget av de to innholdsanalysene begrunnes ikke ut ifra at den ene metode var bedre egnet enn den andre, men snarere av en større forståelse. Og kan du utdype hva mener du her? Ja, men det som jeg mener med det at det var bare at jeg som forsker skulle bli bekjent med at Granheim Lundmann har en analyse og Sandlowski har en annen, at jeg vet ikke, altså, jeg visste at det fantes flere forskjellige måter å lage innholdsanalyse på. Men jeg sier ikke at den ene var bedre enn den andre. Men de ligner faktisk en annen. Det som det går ut på, det er å fortolke noen ting. Og det sier de begge to faktisk. Så valget, altså, det var ikke fordi at den ene var bedre enn den andre, men det var simpelthen bare for å avprøve for meg selv faktisk, som forsker, for å prøve at... Men tror du at... Nei, jeg kunne sagtens ha anvendt kun den ene. For eksempel kun Granheim og Lundmann. Sagtens, altså, i begge. Ja, men tror du at den altså litt fra Sandlowski har gitt deg noe mer perspektiv, å bruke noe av noe mer fenomenologisk? Nei, det tror jeg ikke, fordi altså, Sandlowski sier at det altså man kan sagtens lage en undersøkelse uten at inndrage metodologi, for eksempel. Altså det behøves ikke å være ut fra, altså, og man kan, altså det kan være en overtone av, altså en overtone av fenomenologi, men det kan også være en overtone av hermeneutikk, og det kan også være en overtone av et annet. Og det er ikke det som er avgjørende for hvordan forskningen blir. Hva var det du spurte om? Nei, jeg spurte om hun var fenomenolog. Om du hadde noe nytte, for du gjør jo en sekundæranalyse, og så bruker du Sandlowski, ikke sant? Og så kan jo det gi deg
et nytt tilskudd da, i måten å analysere på ved hjelp av å ha en annen tilnærming. Noe som utvider kanskje da det som den innan. Ja, men det synes ikke du? At nei, du det synes jeg ikke, nytte av? fordi at faktisk hva skal jeg si, tilgangen, altså i artikkel 2 sammenlignet med artikkel 3 analysen, den var på samme måte, men det heter bare noe annet. Egentlig, altså man koder og kategoriserer og tematiserer i begge steder. Altså arbeidsmåten den samme egentlig. Og om Sandlovskij fenomenologisk det her, så jeg er helt styr på, men det tror jeg ikke at hun er. Hun skriver det selv. Hun gjør rede for det i artikler hun har skrevet. Ja. At hun er farget noe av det, og også noe narrativt. Ja, men hvis man tenker... ja, ok, ja. Det kan godt være, men jeg tror ikke jeg ble klokere av... Nei, ja. Nei, det Men jeg tenker også med det med fenologien også, altså, som jo fremfører at bevisstheten jo alltid, altså, den rettet mot noe. Men hvis men dette noe altså det implisitt, men for at det skal bli tydelig så må det jo fortolkes. Og det altså... Ja, men vi kan stoppe, jeg tror ikke at altså jeg tror at resultatet ville være det samme om jeg brukte Granheim og Lundman i altså 2 og 3. Det tror jeg. Ja. Jeg skal bare tenkte at vi skal bare se litt på noe resultat. Og det 10 minutter jeg har igjen nå, eller? Fem? Ja. Fordi at jeg ble litt sånn du har jo vært veldig opptatt av det med sladder eller gossiping. Det kommer så veldig klart fram i den andre artikkelen din. Og det her jeg lurer liksom på hvordan kom du fra, for jeg kan ikke finne det i funnene dine. Det kun et bitte av et sitat som står i teksten din, men jeg finner ikke liksom veien fra analysen til resultat og til diskusjon. Og derfor så blir jeg litt sånn opptatt av din forforståelse også. Dette et sånn fenomen som befinner seg, det så vanlig at det nesten sånn at du finner det nesten før du har fått undersøkt det. Det litt sånn, nå strekker jeg det litt på spissen, men det jo noe av hvordan kan jeg stole på at dette et troverdig funn? Ja. Det jo et sånt viktig spørsmål i kvalitativ forskning. Ja, men altså, jeg ser det sånn at sladder en begrepslig fortolkning av et fenomen faktisk. Altså i intervjuene så sa informanter, altså det var ikke sånn at informantene sagte at de sladret om meg, eller at de selv brukte ordet sladder. At flere informanter gjorde det, men det var noe som jeg utlette av noen ting som de sa. Det vil si at sladder i dette her tilfellet, det en begrepslig fortolkning. Altså det en fortolkning av et begrep som beskriver noen fenomener som viser seg som kommer frem i intervjuet. Altså, det faktisk en begrepslig fortolkning som sånn. Og jeg så anvender Birchmann for at perspektivere det. Forstår det? Ja. Så det altså, ja, det en utledning av det som informanterne sa i intervjuene. Uten at de brukte ordet sladder. Ja, det var det jeg lurte på. Ja. Altså, jeg skal ikke si at det var noen som ikke brukte ordet sladder, men altså, det var mer sånn at de sa at de ble utsatt for, det var noen som for eksempel, men at det sitatet med at hvor en jente sier at de sier at i strikkeklubben at din mor skør. Eller at men jeg så din mor løp meg rundt i gaten for eksempel. Altså, men jeg tenker litt sånn... Men uten å nevne ordet sladder. Men en begrepslig fortolkning av et fenomen som viser seg i... Nei, for man kunne jo også ha brukt det inn mot diskriminering eller stigmatisering, som det også gjort mye forskning på. Så det var mer det som var mitt sånn anliggende på det, uten at vi har så mye mer tid til å gå inn på det. Men
Jeg har bare lyst sånn på tampen. Først så vil jeg si at altså betydningen av det du har gjort, det tenker jeg veldig viktig. Og at det viktig at du har fått satt dette temaet på dagsorden. Men det jo også noen etterlyste vi har hatt I vår kommisjon da, på at vi synes kanskje altså at noe av temaet blitt litt for individrettet. For det jo omsorgsperspektivet når en viss grad, men kanskje ikke nok. Så jeg tenker at du har fått fram mye kunnskap og forståelse. Men her det jo også hva som skal til for å forebygge negative utfall og utviklingsvansker hos barn I familier med sammensatte vansker, og jeg tenker at veldig mye av det du har skrevet om jo også omsorgssvikt. Det jo alvorlig omsorgssvikt. Og hvordan kan vi jobbe med dette både på et familie- og tjenestenivå, både sett ut ifra et kontekstuelt perspektiv, men også I et tverrfaglig perspektiv. For her det mange aktører ute som trengs å komme inn I denne problematikken. Og det her jeg tenker at kanskje noe av den sykepleierteorien på en måte ikke nok. Har du noen tanker om det sånn på tampen nå? Ja, men altså, jeg tenker at det sant som du sier også at I diskusjonen det meget med å få nuansere selve opplevelsene, altså med teorier, forskjellige teorier. Og jeg kunne måske ha inndratt en systemteori I diskusjonen av resultatene, men så diskussionen går meget ut på å nuansere opplevelsene og diskutere opplevelsene. I perspektiveringen foreslår jeg så at man innfører familieintervensjoner, familiebaserede intervensjoner. Og det synes jeg veldig interessant og viktig også. Men det som jeg tenker, altså, at hvis man ser på for eksempel de familiebaserede intervensjoner, at man får satt I gang, hvis man tar utgangspunkt I det her, hva heter det, de anbefalinger som Magne nevnte, for en måned siden kom noen anbefalinger her på Færøyene til Sundhedsministeriet. En handlingsplan? Ja, handlingsplan, ja. Men handlingsplanen sier at man skal gjøre det og det for de her barn. Det nevner spesifikt I forhold til denne her målgruppen, men det nevner så også I forhold til barn hos, I sammensatte familier faktisk, altså, hvor det misbruk for eksempel. Men det som jeg savner I denne her handlingsplanen, det at de sier ikke hvordan man skal gjøre det. De sier at det skal gjøres, men ikke hvordan. Og så tenker jeg, men hva med at etablere, at opprioritere området, fordi det vil på lengre sikt ha forebygge både personlige og økonomiske omkostninger. Men at man måske kunne opprette en sånn fasiliterende organ med tverrfaglige personer med tverrfaglig utdannelse, eller hvor det var personer med tverrfaglig utdannelse, hvor man så underviste dem om, altså, det skulle være kvalifiserede personer som tok en overordnet organ. Ja. Og hvor man hvor de så for eksempel sånn noe som familieedukasjon for eksempel. I Norge har de et som heter SMIL, det heter sunnmestring I livet. Ja, heter det SMIL. Du kjenner det måske, ja. Det kunne måske være forslag på Færøyene at man gjør det, for de kører med familieedukasjon og også med fysisk aktivitet. Og det med familieedukasjon, altså det viktig I forhold til expressed emotions, for eksempel, at man reduserer altså, hvis det just som kan forekomme, hvis man ikke har forståelse for et problem, for eksempel foreldres sykdom, så medfører det expressed emotions, det vil si at man I familien begynner å tale dårlig og råpe og høyt og alt det der. Jeg tror, vet du hva, jeg tror at vi må slutte nå, men jeg vil egentlig bare ønske deg lykke til, for jeg tror at her har du en utfordring og en stor jobb å gjøre. Så lykke til, vil jeg si. Ja.
Ja, det næste punkt det at spurningar ur sjælen, og du er så heldig, Christiana, jeg finner en spurning. Det er Marion, som kan få en mikrofon nu. Hva er hun? Her. Hallo. Jeg tænker på, hvilken rolle spiller den raske forældre for børnenes oplevelse af sammenhæng eller mestringsevne? Jeg tænker du på i forhold til min undersøgelse? Ja. Altså det viste sig, som jeg påpegede i resultaterne, at de fleste børn ikke fik den følelsesmæssige støtte, som de har brug for. Og at den raske forælder liksom ikke har mod til at snakke med børnene om den psykiske sygdom. For hvis det var moren, der var syg, så havde de liksom de væk. De kunne ikke klare at snakke. Så børnene savnede emotionel støtte også fra sit raske forældre. De fleste børn. Så skal jeg give ordet tilbage til Bedømmelseskomiteens formand, Frederik Gilberg. Jeg skal ikke stille alt for mange spørgsmål, vi har været i gang lang tid jo, så er sådan helt. Det er hårdt. Gadamer skal vi lige vende tilbage til, bare sådan et kort øjeblik. Wahrheit und Methode, Truth and Method, som er hans hovedværk. Der skriver han, Verstehen ist immer Auslegung, und Auslegung ist daher die explizitierte Form des Verstehens. Det var på tysk. Det er heldigt, for jeg bor nede ved Tyskland, for jeg bor nede ved grænsen, så det er nemt for mig. Men det betyder jo egentlig, at vores tolkning og forståelse er nært forbundet. Hvordan begrebet sandhed, hvordan ser du på det? Hvad tænker du om begrebet sandhed, at noget er sandt? Altså, tænker du ud fra Gadamers musik? Ja, og ud fra din undersøgelse, du har jo resultater. Ja. Ja, men altså jeg tænker, altså når min fortolkning hænger sammen med min forforståelse, for eksempel, og at Gadamer siger, at vi kan ikke fortolke, vi vil altid være subjektive i vores fortolkning, for eksempel. Ja? Eller det siger han, vi kan ikke, fordi vi er konstitueret i en kontekst. Det vil sige, så, men han siger, at vi kan prøve at undgå, at vores forståelse kommer til at farve sandheden, men det kan ikke helt lade sig gøre. Det vil sige, at det er ikke sikkert, at det er sandheden, sådan som jeg fortolker det. Præcis. Det er jo spændende. Jeg synes, det er interessant. Men det, som man så gør, men det som man så snakker om, altså man opnår noget viden. Ja. Men det, som man så kan gøre, det er, at man hvis man tænker på den hermeneutiske spiral, for eksempel, at man okay, nu har jeg fået den her viden, men det er kun en del af sandheden, eller en del af helheden. Det vil sige, at jeg kan forske videre, altså også opnå en anden forståelse, som så udvider min horisont. Ja. Så at det er muligvis kommer tættere på sandheden, men det kommer vi aldrig. Altså vi kan ikke nå, og også fordi at det er jo en endeløs spiral, altså jo mere der forskes, jo flere spørgsmål kommer der. Og så altså det er en endeløs spiral, vi kan jo ikke opnå den hele sandhed. Og da Gadamer skriver sit værk, Truth and Method, Wahrheit und Methode, så er hans titel jo besnærende, fordi man kunne tænke, hvis man så den på biblioteket, man kunne tænke, det er en metodebog til sandhed, Wahrheit und Methode, Truth and Method. Men det er jo en ironisk måde at gå til det på, netop som du siger, fordi
Fordi han er ude efter at få os til at se, at det beror jo på den, der står og kigger på tingene og tolker tingene ind i sit eget perspektiv. Det vil altid være den begrænsning. Så man kan sige, hvis man sætter tingene på spidsen, måske er dine resultater et resultat af din tolkning. Og så kan man jo diskutere, er de så forkerte, når de nu er dine? Jamen altså, hvis du for eksempel skulle fortolke mine resultater, så vil du også så vil du også fortolke det ud fra dine. Ja. Så på den måde er, ja, jeg ved ikke, om man kan sige, at det er en del af sandheden, det ved jeg ikke, men altså, men vi kan ikke fortolke uden, altså vi kan ikke være helt objektive, altså. Men heldigvis. Og hverken mig eller en anden. Men det kan være, hvis der nu var en anden, der fortolkede, at det så kom flere perspektiver frem. Ja, de samme citater, fordi altså man kan sige, det er jo ikke fordi, du bare har fundet på ting. Nej. Altså der er jo citaterne, data. Det er jo folk, der har talt i tid og sted på et tidspunkt over for dig med dine spørgsmål. Allerede der, hvis vi har hele objektivitetsbegrebet inde i billedet der, må vi jo sige, jamen vi er jo sovset dybt ind i det, vi står med. Så hvad gør vi så? Og et af svarene kunne jo være, eller det er jo netop, som det også blev, vi snakkede om det her med refleksiviteten, at man hele tiden kritisk forholder sig til sit eget ståsted, hvordan min rolle, min position, den måde jeg ser ud på, den måde jeg går ind på, hvad er det for nogle relationer jeg har? Kan du sige noget om, hvordan det var at interviewe de her børn? Og hvordan det føltes? Ja, hvordan var det at komme ind på livet af dem? Var det nemt, svært? Jeg kendte ikke nogen af dem, så jeg havde ikke sådan en dobbeltrolle i forhold til dem. Det havde jeg ikke, men efter det første interview, så lagde jeg faktisk meget berørt af det. Ja. Hvad betyder den berørthed for dig? Ja, hvad den betyder for mig? Ja, som jeg nævnte, det som jeg oplevede, det som jeg følte selv, det var, at jeg var lidt magtesløs som forsker. Ja. Eller jeg var magtesløs, fordi jeg kunne ikke gøre så meget. Men okay, altså hvis man bliver for involveret, man kan også blive for involveret i situationen, så også at måske ens at måske man kommer til at påvirke det. Fordi at man bliver så berørt, at man kan ikke lade være med at komme med sin egen, altså. Martinsen, hun havde den der for gamle dage med svag paternalisme i sygeplejen. Altså man bliver for sentimental måske, altså, og det er så ikke det ideelle, fordi at det er jo ikke lidt gavn for nogen. Men det er en kunst, det er en svær kunst at lave. Ja, det er en svær kunst, ja. Men jeg prøvede, inden jeg foretog interviewen, så lavede jeg et pilotinterview, god idé. hvor jeg optog på video. Ja. Og så analyserede jeg bagefter. Ja. Og der er nogle andre, der også analyserede det sammen med mig. Ja. Så jeg kunne blive bedre til at foretage interview. Ja. Fordi jeg er nybegynder. Ja, så det betyder jo også noget. Du bruger Kvaler og Brinkmann bruger du som afsætter, det er rigtigt? Ja. Har du hørt om Spradley fra etnografien, James Spradley? Jeg har hørt om ham, men jeg kender han ikke. Det var bare sådan et godt råd. Der ligger nogle, det er noget gammelt arbejde, men han arbejder meget med forskellige andre spørgsmålstyper, end Brinkmann og Kvale ikke lige har fokus på. Så der er måske også noget der at kigge på også i fremtiden, hvordan man kan stille kontrasterende spørgsmål og forskellige andre typer. Det er sådan mere en etnografisk tilgang til det. Okay, ja. Og fra nu af skal du jo andre ting også. Så det er for at sige, at som forsker bliver man aldrig færdig. Der er altid nyt at lære, nyt at få ind. Og ens verdenssyn og det, man tror, man vidste, det er jo hele tiden åben for tolkning. Det var det, jeg havde at spørge om. Jeg tror, vi skal gå til voteringen. Ja, og det som kommer hända nu at Christiane har jo skrivet en PhD-reacher, og den reacheren er så blevet ettermett, evaluera av Time Trimon. Og nu er så verjan er så kommer enda. Nu får de votera i 20 minutter, og så kommer de så atter om 20 minutter, og så kommer Fredrik at lesa så det endelige bedømmelses skjælet som han har leset her opp. Og
ja, Christiana som PhD-kandidater, og hvis de møter så at den samlede rikeren, verjan, öll hennar avrik samleie av nivå, vi tar krøv som vi har sett til å få PhD-gradene, så kan så Christiana kalla seg Doctor of Philosophy eller PhD. Og om det hender så kommer Sigurd Jakobstove, rektor i Folskapsredden, han denne PhD-prokve. Så vi er sittende, stretch beinene, slapp av, 20 minutter. Nu kører det an. Nu kører det an.
vil lige komme med. Ja. Ja, er den tændt, mund? Ja. På vegne af bedømmelsesudvalget kan jeg nu læse følgende op. Bedømmelsesudvalget har gennemført mundtlig forsvar ved Christiane Dam. Vi har voteret, og vi finder i enighed, at Christiane Dam, nu kan jeg ikke trække spændingen længere, indstilles til at modtage Ph.D.-graden. Tillykke. Ja, gå Kristianna, hjertelig lukk vi average nå. Det var svært spennende, jeg følte vi i verden i dag. Så hjertelig lukk. Til bedømmelsesudvalget vil jeg gerne på vegne af Færøernes Universitet takke jer for vel udført opgave og for et spændende forsvar i dag med kritiske og gode spørgsmål og spændende diskussioner. Så tak for det. Kristianna? Så nu låter alle formelle krøv til at vi fråtskapet førja, kunne handla der preg 4 til PhD avrig. Så rett som jeg bjør dere nødlån til en lille måttugge her. Gjør så vel. Takk for det.